Takk for det. Jeg har hatt dette på, som jeg skal preke om i kveld, på mitt hjerte veldig lenge. Og jeg preker jo veldig mye på engelsk når jeg er rundt i verden, så jeg liksom fikk budskapet på engelsk, men til stevner så må jeg få det over på norsk i tankene mine. Og det går jo greit. Så er det en fare til. Når en får et ord lenge før en skal preke det, så kan en ete det opp selv. Og når du preker det, så er det nesten ingenting igjen. Men nå vil jeg tale om du og jeg er snart tilbake på vår rette plass. Skulle jeg sagt det på engelsk, hvis den har gått feil eller så videre, I'll be back. Og jeg åpner med et skriftsted som står i Matteus 20, 63. Og det er når jødenes ledere kommer til Pilatus og sier: vi er kommet til å tenke på hva denne bedrageren sa mens han ennå levde. Etter 3 dager står jeg opp. I'll be back. Jeg er tilbake på min rette plass. Og Jesus hadde jo sagt det i Johannes 16, 16. Om en liten stund ser dere meg ikke, og om en liten stund skal dere se meg igjen. Og det er jo slik livet egentlig er. Og når du leser mange av Guds folk i Bibelen, så er de like oss. Vi kan snuble, vi kan falle, vi kan miste kursen, vi kan miste fokus, vi kan komme ut av Guds plan. Men med Jesus så er vi snart tilbake på den rette plass. Han var 17 år. Det står skrevet om han i 1. Mosebok, det 37. kapittel, og helt til det 50. kapittel. Hans navn var Josef. Han hadde drømmer. Han drømte. Og det han drømte om, det var å bli en leder i Guds rike, for Guds sak. Han drømte om åkeren, og hvordan 12 kornbånd, og 11 av de bøyde seg for hans sitt kornbånd. Han drømte hvordan sola, månen og de 11 stjerner kom og bøyde seg for han. Og faren, som heter Jakob, han ante at det var noe spesielt med denne unge gutten. For han ga han en spesiell kjortel, som var mangefarget. Og det var sånn en kjortel. Hvis du går til det semittiske språk, som er veldig like hebraisk, akkadisk, så var det ikke bare en mangefarget kjortel, men det var en kjortel sånn som kongene eller lederne brukte. Så faren ante det var noe i det, i denne mannen. Og vi ser at han gjør han på en måte til overseer over sine brødre. Han sier: gjeta ikke dine brødre i Sikhem. Gå og sjekk og se hvordan det går. Og han dro, men de var ikke i Sikhem. De hadde reist til Dotan, og han fant de der. Men da skjer det. Til tross for at Gud har en plan med han, til å bli en leder i Guds rike, til å bli en leder til frelse for mange mennesker, så opplever han brødrene er misunnelige. De sier: se, der kommer denne drømmeren. La oss kaste han i brønnen. La oss slå han i hjel. Og plutselig så ligger Josef ned i en brønn
og gråter og roper og ber for sitt liv. Noen timer senere så drar de han opp igjen, for det har kommet en karavane med midjanitter fra Gileadfjellet på vei til Egypt for å selge sine varer. Og så selger de Josef, 17-åringen, til midjanittene for å ta han med til Egypt. Og da han blir bundet fast der bak på kamelsalen, bakom en av rytterne, og han sitter der og er fortvilet, og han ser tilbake på brødrene sine, og han gråter og han lengter, men da er det liksom noe som kommer opp i han. I'll be back! Jeg skal snart være tilbake igjen på mitt rette sted, som Gud har kalt meg. Midianittene tok han med til Egypt. De solgte han til Potifar, som var sjefen for faraos livvakt, en stor general. Josef, han er som korken. Når man trykker han ned, så spretter han opp igjen. Og det er noe spesielt med de menneskene som setter sin lit til Jesus, som har et kall, som er kalt til å gjøre noe og forandre mennesker, naboer, bygder, byer og nasjoner. De er som korken. Om du trykker de ned, så kommer de opp igjen. Og han, Herren var med Josef, så han ble leder i general Potifars hus. Og så skjedde jo det at kona beskyldte han for å ha antastet henne. Og så gikk han ned i fengselet. Men når korken var kommet ned der, så var Herren med han i fengselet, og han som ledet fengselet, det var faktisk et fengsel som var for faraos tjenere. Så han at Herren var med Josef, og så gjorde han han til leder igjen. Det var jo det han hadde drømt, selv om han nok ikke helt forstod hva det gjaldt. Men han skvetter opp igjen som en kork inn i fengselet, og så blir han leder for alle fangene. Og så er det ikke lenge, 2 år etter, så står han foran selveste farao. Og 30 år gammel, så blir han leder i Egypten og blir til frelse for skarer i sin generasjon. Og 8 år senere kommer hans brødre fra Kanaan og bøyer seg for han, slik som han har sett i drømmen. For de kommer for å få mat, de holder på å sulte i hel, og hele Israel sett holder på å gå til grunne. Og der var jo løftet Messias og alt det her. Men Josef, han er blitt løftet opp og blitt herre i hele Egypten. Bare tronen hadde farao foran ham. Og så går det bare 1 år cirka, så kommer hele hans slekt til Egypt og blir berget og bor i Gosen. Og Josef er tilbake på sin rette plass. Og det er gripende å lese når hans far ligger der og skal dø, og han kaller alle sønnene sine, og spesielt Josef, når han velsigner Josef, så sier han: din fars velsignelser stiger høyt opp over mine forfedres velsignelser. De når opp til de evige høyders grense. De skal komme over Josefs hode, han som er en fyrste blant sine brødre. Du er snart tilbake på den rette plass, hva som enn har skjedd med deg, når du setter ditt liv i Herrens hånd. Så er det en annen. Han er bare cirka 15 år. Han heter David. Han er sauegjeter ute i åsene utenfor Betlehem. Han har tro på Gud. Han opplever Gud i mange hverdagens situasjoner. Men en dag når han sitter der i lyngen
med sauene sine, så hører han inn på kanten av byen noen som roper, David, kom hjem! Og han er lydig. Han løper hjem, og han kommer inn i døra i den store festsalen til hans far Isai, og han er rødkinnet, andpusten, og han er også fager, står det. Og så ser han. Han skjønner ikke hva som foregår, men der står profeten Samuel, den store gudsmannen. Og Gud taler til Samuel og sier, der står han, han som skal frelse Israel. For Israel lå under for filistrene, slik at filistrene hadde makt både i lovsystemet, i det juridiske system, i hele det kulturelle system, i skoleverket, i alt var gjennomsyret av filistrenes hedenske åndsmakt. Men Gud hadde en plan. Han skulle forandre hele landet, sette det i frihet, og så skulle Guds ord trenge inn i skoleverk, i kultur, i undervisningssystem, i det juridiske system. Og David skjønner ikke helt hva som foregår, for plutselig kommer den gamle profeten bort med oljehorn, og så tømmer han det over David. Og han kjenner hvordan olja renner ned i det unge skjegget hans langs kinnene, men han kjenner også noe annet. Herrens ånd kom over David ifra den dagen av. Og så er det hele snart over. Han drar tilbake ut i lynga der med sauene sine. Men da er det noe spesielt. Jo, han ser filistrenes forposter ved porten til Betlehem. De er der ennå. Men han kjenner noe over seg, og han hører noe. Han hører festreisende. Han hører Guds folk danser og synger på veien opp til Jerusalem. Han ser filistrene bli jaget ut av landet, og han kaster seg ned der og ber i lynga, og så ser han syner i ånden. Gud har salvet han med den hellige ånd, og da får du også se, og da får du også byrde, da får du også passion. Men disse øyeblikkene, de står bare i noen minutter. Og så reiser han hodet, og så ser han igjen filistrenes forposter. De er jo der ennå. Men hver gang han ber, hver gang han søker Herren, så står det der igjen. Han ser nasjonen bli forandret. Han ser at Gud skal anvende han til å føre Israel ut i frihet og forandre nasjonen. Og ettersom tiden går, så blir disse øyeblikkene, når han ser det, de blir stående lengre og lengre som et bilde i hans indre. Og så en dag, så er det akkurat som om han ramler opp i det. For filistrene har angrepet Israel, og de står der oppmarsjert i Terebintedalen, og det blir liksom ingenting. Israel er redd, for det er en kjempe som heter Goliat, som kommer ut dag etter dag og spotter Israel og spotter Israels Gud. Og ingen tør jo gjøre noen ting. Og David aner jo ikke det. Men faren sier han, gå til Terebintedalen og se til dine brødre. Og se hvordan de har det, og så ta med noe ost og noe mat til dem. Og så drar David der. Og da får han sin første konfrontasjon med Goliat. Og dere kjenner historien, de fleste. Hans brødre forakter ham. Saul skjønner ingenting. Ingen tør gå til kamp mot denne veldige kjempen. Men David, han går til kamp. Og så slår han Goliat. Og da blir det en veldig seier for Israel den dagen. Og Saul setter han inn som kommandant for deler av hæren. Og når krigene mot filistrene fortsetter, så er David der, og Herren er med han, så han vinner seier etter seier. Og når kvinnene kommer for å møte Israels arméer i de forskjellige byene, så har de en sang. Saul slo tusener, men David
slo 10.000. Nå han på vei til å bli det Gud hadde kalt han til. Men Saul ble redd. Han ble misunnelig. Han ble redd David. Og han begynte å hate han. Og så spekulerte han på hvordan skal jeg få drept han? Hvor jeg skal bli ferdig med han? Og så gir han datteren Mikal til han. Og han gifter seg David med kongens datter. Og så sitter Saul i slottet. Og David spiller på harpen for han. Så kommer djevelen over Saul, og han griper spydet, og han sender det mot David. Men David, han er elegant. Han viker under det ene og andre veien, og så flykter han. Og så drar han hjem til Mika. Til Mikael, som hun heter. Og jeg leser her. David flyktet og kom seg unna samme natt. Saul sendte noen menn til Davids hus for å drepe ham om morgenen. Men Mikal, Davids kone, varslet ham om det. Så firte Mikal David ned fra vinduet, og han flyktet og kom seg bort. Men nå slipper han ned, og han seiler ned vinduet i tauet. Så er jeg helt sikker på han sier til sin kone, jeg er snart tilbake på min rette plass. Det skulle gå 10 år på flukt i ørken. Han måtte holde seg i huler. Men hans virksomhet og tjeneste gikk trinnvis på vei mot målet. Men det er veldig viktig når Gud har gitt oss en visjon, at ikke vi stopper halvveis. Og David hadde sjansen til å stoppe og bli en sektleder, for det første. For det står at når han var i Abdullams hule, så kom alle de som var tynget av gjeld, som var misfornøyde, de kom til han. Og David ble en fører for dem. Og han kunne sagt, halleluja, nå er jeg leder for en sekt her. Det er veldig spesielt, når dette de forover eller bakover eller hva som helst. Men han skjønte, det var ikke det Gud hadde kalt han til, det var hele nasjonen. Så gikk det noen få år til, så opplever han at to stammer i Israel, Juda, kanskje også Benjamin, de kommer til han i Hebron, og så salver de han til konge. Og nå må han vel kunne slå seg til ro, for nå er han leder for et helt kirkesamfunn. Nei, det var ikke det Gud hadde kalt han til. Han hadde kalt han til å forandre nasjon. Og så går det noen år til, 7 år, da kommer David på sin rette plass. Da inntar han Jerusalem. Da blir han salvet, står det. 2 Samuel 5:3. Da kom alle Israels eldste fra alle stammene. De salvet David til konge over hele Israel. Og da står det noe helt fantastisk. For nå er han tilbake på sin rette plass, det som Gud har kalt han til. Da står det 2 Samuel 5:10 og vers 13-14. David fikk større og større makt, for Herren herskarenes Gud var med ham. Og David forsto at Herren hadde stadfestet hans kongedømme over Israel og løftet hans kongevelde høyt. Hvorfor? For sitt folk Israels skyld. Når du er
tilbake på den rette plass, eller nå den rette plass som Gud har kalt deg til, hvor du tjener Gud i ditt fulle potensial som Gud hadde kalt deg til, for gjerningen er ferdig. Vi ble født på nytt. Vi ble skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger som Gud på forhånd har lagt ferdig at vi skulle vandre i de. Når du er tilbake på den rette plass, da skal du forstå. Det er ikke fordi du er så god at du er der. Det er ikke fordi du er så veldig trofast. Det er ikke fordi du ber så mye, skjønt det er viktig. Men David forsto når han forandret nasjonen. Og dersom du for eksempel blir kalt til å dra massene, dra skarene, lede dem til Gud, eller du er pastor i en menighet i Aust-Agder, eller hvor du er hen, eller du er naboen din, du skal vinne på fabrikken, eller hva, og du er tilbake på den rette plass, da skal du forstå. Du er der for folkets skyld. Ikke på grunn av deg. Og i dag så skriker situasjonen ut, ikke minst her i dette landet, og derfor ser vi folk er så desperate. De går på alle slags underlige sekter og manifestasjoner som ikke har noe med Bibel og Gud og evangelisering å gjøre. De er så desperate at de tar hva som helst. Fordi det trengs tjenester i Norge som ikke bare skraper på overflaten. Men det trengs tjenester, ikke for å skjelle ut regjeringen, ikke for å synte og klage over avkristninger, for det blir aldri noe vekkelse av det. Det blir bare vekkelse når du er tilbake på den rette plass og kan forkynne de gode nyhetene. Og når du samler folk, eller samme hvor mange du samler i bygden og byene her, og de strømmer til for å høre, eller naboene dine kommer stadig inn på kaffe og sier du må be for dem, så er det ikke for din skyld. David forsto at Herren hadde løftet hans kongedømme over Israel høyt for sitt folk Israels skyld. Nøden var så stor at den ropte ut, ikke etter kristne som haltet til begge sider, eller fanatiske kristne som fant på alle slags merkeligheter. Nei, situasjonen var så kritisk og prekær at den ropte ut etter virksomhet som ikke bare skrapet overflaten, men som kunne forandre nasjonen. Og slik er det i Norge i dag. Derfor har du vært der. Så vil Gud føre deg og meg tilbake på den rette plass. En mann til. Han heter Saulus. Han får navnet Paulus. Han møter Jesus i et himmelsk syn på veien til Damaskus. Og han sier det at, senere sier han, jeg blir ikke ulydig mot det himmelske syn. Men på veien til Damaskus blir han slått i bakken. Og det er som regel alltid Jesu fiender som blir slått i bakken. De detter som regel bakover. Sånn som i Getsemane når de skulle ta han. Så pass på det. De andre som falt ned for han, de falt ned i sånn tilbedelse for han. Så får Ananias beskjed. Gå til han der, Saulus. Si til han. For jeg har utvalgt ham som mitt redskap til å bære mitt navn fram for folkeslag og konger og for Israels folk. Og jeg har sagt det til dere et par ganger her, og jeg sier det igjen. Det er Jesu navn vi skal bære fram, ikke kristendommen. Den største hindring i verden i dag for Jesus, det er kristendommen. Hvor du snur deg, så får du ikke dra folk hverken i Japan eller muslimland, eller, men løfter du opp Jesus, så kommer hele japanske forretningsmennene og skal høre om Jesus som leder, Jesus som mulighetstenker, og du kan få sjans til å forkynne evangeliet, også i de muslimske land, men løfter du opp kristendommen, da er det stengt.
så han skal bære fram mitt navn for folkeslag, for konger og for Israels folk. Så sier Bibelen, straks forkynte han Jesus i synagogene at han er Guds sønn, og Saulus fikk stadig mer kraft, og han forvirret eller målbandt jødene som bodde i Damaskus ved å bevise at denne Jesus er Messias. Så ser det ut som han drar til Arabia i 3 år. Han sier det i Galaterbrevet 1:17-18, «Jeg reiste til Arabia, og siden vendte jeg tilbake til Damaskus. Og først 3 år senere dro jeg til Jerusalem og møtte Kefas og så videre.» Hva gjorde han i Arabia? Jeg tror han preket evangeliet. For de første kristne nasjonene, det var arabiske nasjoner. Det var Ghassanid-rike, Lahmid-rike, og det var Urhai-rike som hadde Edessa til hovedstad. Det var arabere. Og den første keiseren i Romerriket var Philip araberen. Han var keiser ca. 90 år før keiser Konstantin ble døpt. Og på de første store kirkemøtene i Nikea og Kalkedon, så var det masse arabiske biskoper. Så jeg tror at allerede da var Paulus og evangeliserte før han kom tilbake til Damaskus. Og vi vet at Origen, den store kirkefader, han måtte dra flere ganger, tre generasjoner senere måtte han dra inn til Arabia for å stoppe vranglærere som kom inn i alle disse menighetene som fantes der. Men det er ikke poenget. Poenget er at han er tilbake etter 3 år i Damaskus. Og da leser vi videre, etter en tid la jødene planer om å drepe ham. Men Saulus fikk høre om dette. Døgnet rundt holdt de vakt, også ved byportene, for å få slått ham ihjel. Men i natt fikk hans disipler han ut ved å fire ham ned langs muren i en korv. Ser du det? De holder i tauet. De firer han ned. I'll be back. Jeg er snart tilbake igjen. Jeg er snart tilbake igjen på den plass Gud vil ha meg. Og tenk hva de holdt i tauet. Jeg tror ikke de ante hva de holdt i tauet. Det var ikke et misjonsfelt, det var mye større enn det. Den mannen der de holdt i tauet, han skulle vinne 1000 for himmelen, for han skulle inn i Guds store plan, og han skulle til og med tilbake til Syria og Damaskus. Så leser vi, da han er i Jerusalem og møter Kefas, står i Galaterbrevet 1, så sier han, deretter dro jeg til Syria og Kilikia. Og Paulus andre misjonsreise, i Apostelgjerninger 15:40, Paulus valgte Silas som sin følgesvenn, han la veien gjennom Syria og Kilikia og styrket menighetene. I'll be back. Jeg er snart tilbake. Hva med deg? Jesus talte til en menighet i Efesus. En menighet som hadde vært i Guds plan. En menighet som hadde hatt den første kjærlighet, og som hadde gjort de første gjerninger. Men de trengte å komme tilbake igjen på den rette plass. Og vi kan lese det, Åpenbaringen 2:1-5, skriv til engelen for menigheten i Efesus. Jeg vet om dine gjerninger,
Det var veldig mye aktiviteter. Arbeidet ditt, tålmodigheten din, og at du ikke kan tåle dem som er onde. Og du har prøvd dem som sier at de er apostler, og ikke er det, og du har funnet ut at de var løgnere. Det må du være klar over, det er så mye apostler det hagler. Jeg var med på et stort møte i Orlando, hvor det var flere tusen ledere i Amerika. Du måtte ha 1000 medlemmer i meningen for å komme inn, men jeg fikk komme inn, til tross for at jeg har ikke noen menighet. De hadde invitert meg. Og så skulle de reise seg, alle som var apostler. Og jeg hadde med meg 2 pastorer som hadde 30 medlemmer hver, i Boca Raton og i Fort Lauderdale, hvor det er 100-tals menigheter. Så de hadde laget ei der. Jeg tror på nye menigheter, men ikke på grunn av splittelsesprinsippet, men på grunn av evangeliseringsprinsippet. Og i dag trenger vi mange nye menigheter som plantes i Norge, ikke rett med bedehusveggen, men der hvor folket bor. Og da skulle alle reise seg som var apostler. Og da tok de 2 karer reiste seg. Jeg satt, og de puffa i meg. Opp, opp, sa de. Nei. Og de maste lenge, da. For jeg er jo ikke noen apostel. Og så, når vi kjørte hjem om kvelden i bilen, så sa de, hvorfor reiste du deg ikke, sa de. Du er jo en apostel. Nei, jeg er ikke det. Tjenesten, troens bevis, misjonen som er leder, er apostolisk i den forstand det planter stadig nye menigheter. Men jeg er ikke apostel, og de kunne ikke begripe dette her. Så sa jeg, vet du ikke det, at døperen Johannes var Elias? Jesus sa han var Elias. Men når de spurte han, er du Elias? Så sa han nei. Enten visste han det ikke selv, eller så var han så klok han ikke sa det til noen. For det er ikke hva vi sier, hva vi er. Det er det som springer ut av tjenesten du har. Og ikke gå og jage etter apostler. Kom tilbake igjen til det som Åpenbaringen 2 her sier. Jeg går videre. Du har prøvd dem som sier det er apostler, ikke er det, og du har funnet ut at de er løgnere. Og du har holdt ut, og du har hatt tålmodighet, og du har arbeidet for mitt navns skyld uten å bli trett. Vi har jo himlene med aktiviteter av alle slag. Likevel har jeg dette imot deg, at du har forlatt din første kjærlighet. Husk derfor hvor du sto før du falt. Omvend deg, og så kommer nummer 2, gjør igjen dine første gjerninger, eller skal jeg brått komme over deg og flytte lysestaken fra sitt sted, hvis du ikke omvender deg. De hadde så mye tålmod, enormt aktiviteter, mye arbeid, hel masse saker, hadde sett falsklærere og skilt de ut. Men det var 2 ting de hadde falt fra. Den første kjærlighet og de første gjerninger. Og jeg synes jeg ser noe av dette når jeg kommer hjem til Norge. Første kjærlighet til Jesus. Jeg hører folk snakke om noe helt annet. Noe borte i Amerika. Jeg har bodd i Florida, aldri hørt om det før jeg kommer til Norge. Det er Jesus. Og han er også, altså jeg sa, norsk. Han er hos oss. Det er opptatt med Jesus. Nå er det ikke tid til jeg går ned og ber med folk som kommer fram til frelse. Hvorfor jeg ikke går, det er flere grunner. Jeg er stiv i beina og alt mulig. Men
Hvis jeg går ned og ber for en synder, så kommer det en tante fra Toten og har vondt i kneet og bare bryter seg rett inn. Så det er jo nesten skammelig. Jeg skjems nesten for dem. Og hvis jeg vender meg, så drar de meg også. Så jeg får ikke snakke skikkelig med den der. Så det er bedre en veileder gjør det. Men jeg har lagt merke til de gangene når jeg ber med syndere til frelse, så er det Jesus. Det er ikke kristendommen. Det er Jesus. Når de nevner hans navn. Og det er noe grusomt nå. Og det er dette. De nyfrelste er de beste sjelevinnerne. Hvilken dom over hele kristendomsapparatet vi har. Men det er de nyfrelste, når de møter Jesus, er det Jesus, Jesus. De har ikke greie på læresetninger noe veldig heller. Men de blir tent av Jesus. Og jeg hadde det slik den kvelden jeg møtte Jesus. Jeg sier ikke at alle skal oppleve det, for det er jo subjektivt. Men det var som tusen sjeler, soler, tentes i mitt hjerte. Jesus, Jesus. Jeg er ikke så veldig sånn til å galne meg og hoppe, men den kvelden hoppet jeg bare opp og fløy rundt og grep alt jeg fikk tag i, gamle koner og alt, og klemte de og sto i. Jeg er frelst, jeg har møtt Jesus, jeg har møtt Jesus. Og når jeg gikk hjem, så følte Andreas meg hjem der jeg skulle bo. Og han skjemtes jo som en hund. For rett som det var, så måtte jeg på kne i gata, og de kjente meg i flekket, for jeg sang på revyer og show der og alt, så alle visste hvem jeg var. Og jeg måtte på kne og prise Jesus. Og Andreas, han for liksom og kjente meg ikke. Sånn gjør jeg ikke nå, jeg er ikke så galen. Men jeg er like begeistret for Jesus. Og det er Jesus som er det sentrale. Og så legger jeg merke til en annen ting. Når jeg ber med syndere, de virkelig, jeg vet de kommer igjennom til frelse og forstår hva det er for noe, så kommer det. Du, kan du også be for mora mi? For faren min? Kan du be for kameratene mine? De første gjerninger, det er sjelevinning. Sjelevinning. Og det var en tid her i Sarensdal også. Vi hadde ungdomsteam som gikk ut på gatene. Du kunne se dem overalt. De sto og selgte bøker. I dag er det fantastisk at de kan trykke bøker, men det er en kork, flaskehals. Det går nesten bare i menighetene. Nå har heldigvis Hermon fått noen bøker inn i bokhandlene. Men den gang, da vi hadde ungdomsteamene her som var tent i brand, så trykte vi bøker opp i 170-180.000, som var evangeliseringsbøker. Mannen fra Nazaret, mange andre, Nicky Cruz, og så videre. For det var folk som brant for sjelevinning. I dag sitter mange av de folkene, nå har de fått noen år på seg da, men de sitter hjemme fra møte bare for en fotballkamp. Det er greit å se på fotball, men det er katastrofalt hvis det går foran. Det er herlig med konsert, du hørte sangen her. Men hvis det er konserter vi skal ha nå fremover bare, vi skal ha noen veldig fine konserter innimellom, for å prøve å dra de ufrelste. Og folk er jo ikke så veldig skarpe nå for tiden. De kommer jo til alt mulig, bare det er noe merkelig. Jeg sa til Ann-Marie og Kari, og på Karis misjonsmøte, det kunne ha vært litt mer folk, som sa, neste år tar dere på den cowboy, der en cowboyhatt, så har dere fullt hus. Og jeg har prøvd det. Jeg tok på meg en cowboyhatt, og aventerte her i distriktet, Argel in concert. Det var sprengt. Folk er sånn. Jeg lurer på om det er mobiltelefonene som gjør at hjernen renner ut, sånn at de ikke lenger tenker så klart. Men bare ta på den hatt. Og det var borte på Østland, jeg tror det var i Drammens distriktet, idrettslaget der. Det er veldig vanskelig for meg, foreldrene nå, til å være med i frivillig arbeid for unger og små fotballag og alle idretten. Og det er viktig at foreldrene også er med der, for det holder ungdommen vekk fra mye dårlige ting. Og der skulle de ha dugnad og legge ut en fotballbane. De regnte jo med lang tid da, og de skulle trille
ut stein og legge ut sånn, og så skulle de jo gjøre den ferdig. Kom ingen. Men så fikk de ideen. Så aventerte de. Trillebørsfestival. Det kom så mye folk at de la hele banen på en ettermiddag. Så mobiltelefonene gjør jo litt. Hør, fra spøk til alvor. Vi må tilbake til den første kjærlighet. Og til de første gjerninger, sjelevinning. Du har naboen din. Det er unger der. Du kan kjøpe noen videoer, noen greier, be de inn, så ikke de bare sitter med alt det der, der greiene der. Og så kan du gi dem noe saft og brus og så videre. Du kan vitne for naboene. Her mens jeg har vært her på stevne, så har det kommet folk her fra Kvinnestad som vil møte Jesus, som vil snakke med meg, som vil jeg skal be for dem. Der er så søkk åpent alle plasser for Jesus, at det er nesten umulig å ikke be med sjeler nå. Man må sove veldig godt, eller så må man være ute i noen merkeligheter, så man blir så opptatt med det, hvis man ikke skal vinne sjeler for Gud. Men, du og jeg, vi er snart tilbake på vår rette plass. Josef gjorde det. David gjorde det. Paulus gjorde det. Du og jeg skal gjøre det. Og vi skal se. Mange sjeler vinnes for himmelen. Ny dag i Norge. Ny? Nei. Tilbake til den tiden da du så Guds plan med ditt liv, da kjærligheten til Jesus brant i ditt indre, og du gjorde de første gjerningers sjelevinning. Det er den nye dag i Norge. For det som har vært, er det som skal komme i Jesu navn. Amen.